I dag skal jeg demonstrere hvordan vi bruker et Tedford kjøleskap. Her er et observasjonskjøleskap som består både av kjøledel og frysedel i ett. Det kan være forskjellig design utvendig på kjøleskapet, men panelet har de samme funksjonene. Kjøleskapet kan brukes på 230 volt hvis du tilkobler strøm, eller så kan det brukes på gass og på 12 volt hvis motoren er i gang. Kjøleskapet jeg skal vise dere i dag har en autofunksjon, så da vil kjøleskapet selv skjønne om vi tilkobler strøm, eller gass, eller 12 volt hvis motoren er i gang, så bytter den etter det som er mest hensiktsmessig av seg selv. Nå er kjøleskapet avslått, men det første jeg begynner med nå å slå det på med hovedbryteren helt til venstre. Holder den på et sekund, så får vi lys i displayet. Nå lyser en A her, som indikerer at vi er på autofunksjon. Nå kan jeg la det stå på auto, for nå er jeg tilkoblet strøm, og det ser vi her. Til høyre så ser vi nivået hvor kaldt vi har det. Nå rørte ikke jeg noe på en stund, så da blir displayet her mørkt, men for å få det frem igjen, trykker jeg på her. Så kan jeg holde inn knappen imellom pilene her, til det blinker. Da får jeg velge hvilken funksjon jeg skal sette kjøleskapet på. Nå står det på auto. Jeg trykker meg bortover til strøm for å tvinge kjøleskapet over på strøm. Da trykker jeg her for å bekrefte. Så får jeg et videre valg. Hvor kaldt vil jeg ha det? Det velger jeg med pilen frem og tilbake her. Av egen erfaring så vil jeg ha det på 3 eller 4 her. Hvis ikke så er det fare for at pålegget fryser. Nå vil jeg sette på 4, trykke inn igjen for å bekrefte. Nå har jeg tvingt kjøleskapet over på strøm. Så jeg holder inn den knappen her igjen. 1, 2, 3. Så vil jeg begynne å blinke igjen. Så kan jeg trykke på pil til høyre. Så kan jeg tvinge det over på batteri. Trykker jeg der for å bekrefte. Så igjen må jeg velge hvor kaldt jeg vil ha det. Trykker jeg igjen. Nå ser dere, nå fikk jeg en feilmelding her. Det lyser rødt. Det blinker her, det indikerer at det er en feil, og nå er jo feilen at motoren ikke er i gang, og kjøleskapet virker kun på batteri, 12 volt, når motoren er i gang, det går via dynamoen. Holder jeg den knappen her igjen nå, begynner å blinke igjen, kan jeg velge å tvinge kjøleskapet over på gass, trykker jeg den der, velger jeg hvor kaldt jeg vil ha det, bekreft. Nå tenner kjøleskapet på gass, og alt er i orden. Da har jeg kommet meg på utsiden av bilen, og her har vi eksosuttakene til kjøleskapet, og da vil du også høre at det brenner på gass. Som regel så vil jeg ha kjøleskapet på autofunksjon, for jeg har den funksjonen på kjøleskapet, så jeg holder den igjen. Trykker jeg meg bort til annen lyse, trykker bekreft, velger temperatur, trykker bekreft igjen. Nå står kjøleskapet på autofunksjon, og da vil kjøleskapet selv skjønne, hvis jeg kommer til en campingplass, hopper vi over på strøm. Er jeg på kjøre, hopper den over til gass, eller 12 volt hvis det er mest hensiktsmessig. Dette skjønner kjøleskapet selv. For å slå av kjøleskapet, holder jeg inn knappen her, og kjøleskapet er av. Har du problemer med å få fyr på noe i bobilen din, og du sjekker at det er gass på flaska og gassflaska åpen, så det første jeg vil ha sjekket deretter er servicekranen. I tilfellet her nå, så står alle åpen, og alt er greit. Denne går til kokeblussene, denne går til kjøleskapet, og denne går til Truma varmesystemet. Nå stenger jeg alle sammen, og nå får vi gass frem til de forskjellige enhetene. Da håper jeg du lærte noe nytt i dag, og gjerne se på andre videoer vi legger ut for opplæring hvordan man bruker en bobil. Gjerne vurder å gi en tommel opp, og lik kanalen vår hvis du liker innholdet.